Globale ekstremalpunkt. Ekstremal verdisetninger. Her skal vi presentere en setning, eller et teorem om du vil, som heter ekstremal verdisetninger. Og ekstremal verdisetninger sier at dersom vi har en funksjon f som er kontinuerlig og definert i et lukket og begrenset intervall, AB, så vil LF oppnå både globalt maks og globalt minimumspunkt i dette intervallet. Og det er en ganske viktig setning, men den kan enklest illustreres ved det vi så på i noen tidligere videoer, er det at her er definisjonsmengden ubegrenset. Det er ingen begrensning på x, som det kan være hva som helst. Det betyr at den går nedover til minus uendelig, og den går opp til pluss uendelig. Så x'en kan være hva som helst. Så her har vi bare lokale ekstremalpunkt. Bare lokalt maks og lokalt min, og ingen globale ekstremalverdier. Her er samme grafen, men begrenset i et lukket intervall. Og da ser vi at de oppnår sine globalt maks og globalt min i dette intervallet. Så dette er et eksempel på en illustrasjon av ekstremalverdisetningen.